Hei, vi er fra Solenslien barnehage, og vi vil anbefale andre barnehager å meldes på Erasmus+, for å møte andre pedagoger i andre land og lære av hverandre. Tror du det? Jo, og vi ser at vi har fått økt den digitale kompetansen i hele personalgruppen vår, og vi gleder oss til å fortsette med prosjektet vårt.